til i A-landslaget på VM. Det føles veldig bra. Det skikkelig gøy å være med blant de beste, og det kunne ikke vært bedre. Hvordan er det med, hvordan føles det å bli inn i laget, og hvordan skal jeg si, ja, bli inn i beste, og hvordan har de tatt jentene da imot? Og jeg vet at du var i fjor også, men hvordan er det nå? Jentene har tatt meg veldig bra imot, og de er veldig flinke på å backe opp alle, og ja, de er veldig, veldig ordentlige, så det har ikke vært noe problem i det hele tatt. Hvordan du tror at det forandret hele deres spil etter den første kampen? Jeg vet ikke, jeg følte bare at vi hadde liksom startvansker. Vi trengte liksom å få en kamp da, på å komme over til gang, og nå er vi i flyten, og det er det vi, var det vi trengte. Og hvordan er det å bli i Brasil? Det er veldig fint det. Litt uheldig med, jeg skulle gjerne hatt litt finere vær da, men utenom det så er det greit. Men det er varmt likevel? Det er varmt likevel, veldig varmt. Ja, tusen takk for å lykke til videre. Vær så god, takk for det!